Jeg har meldt meg på Lukk 1 i regi av NHO Service og Handel for å øke min kompetanse i områdene som har blitt tatt opp på dette kurset. Det er organisasjon, det er konflikthåndtering, som har vært veldig viktig felt for meg, i og med at jeg jobber i en bedrift med mange ansatte.